Fårikål. Nydelig, deilig fårikål. Bare kom nærmere, ikke vær på stedet med nå. Fårikål. Fårikål. Ja, dette er gjort på 1, 2, 3, det, fru. Du tar bare denne posen, putter den I kokende vann. La den ligge der og kose seg I 12 minutter. Klipper den opp, vipps, så har du rykende fersk fårikål, hva? Enklere kan det nesten ikke bli, fru. Kanskje herren også vil smake litt. Hvor mye I en sånn porsjon, da? Det nok til to, eller? Kjære Thomas. Jeg vet ikke helt hvor jeg skal begynne. I den siste tiden så har jeg bare tenkt mer og mer på oss. Og jeg bare kjenner at vi ikke får dette helt til. Jeg føler det vanskelig å snakke med deg om ting. Dette noe jeg har gått og tenkt på en god stund, og jeg kjenner at det riktig for meg å fortelle deg dette nå. Jeg synes ikke at vi klarer å snakke sammen lenger. Jeg føler at du aldri har lyst til å være med på noe, og når jeg gjør noe alene så får jeg dårlig samvittighet, og det blir veldig feil. Jeg føler det riktig av meg å fortelle deg at jeg har truffet en annen. Du husker kanskje Truls? Han som ble litt for full på den festen til Nina? Han har betydd mer og mer for meg den siste tiden. Han har virkelig vært der. Det viktig for meg at du forstår at ikke jeg gjør dette for å såre deg, Thomas. Jeg synes virkelig at du et helt fantastisk menneske. Jeg ønsker deg alt godt. Ta vare på deg selv, Thomas. Hilsen Lena. Altså, noen ganger så får jeg en sånn utrolig ekkel følelse av at hun liksom har gjort dette bare med vilje, da. At hun har blitt sammen med meg, bare sånn at hun kan dumpe meg inn senere. At la meg sitte igjen alene. Alene I dritten. Jeg har bare fått en følelse av at hun faktisk kanskje ikke har likt meg noe særlig den siste tiden. For alt jeg har gjort har vært feil, og alt jeg har sagt har vært feil. Det har bare vært feil. Så skulle hun plutselig begynne å gå på alle konserter og middager og alt, da. Der var jo mannlige kollegaer hele tiden som skulle snakke med henne. Herregud, jeg skjønte jo hva de... Jeg var bare flau hver gang jeg prøvde å prate med vennen hennes. Og da jeg skulle kjøpe den der innflytningsgaven til Vibeke Andreas, så var det plutselig veldig viktig for henne å si det at hun ikke hadde vært med på å kjøpe den lampa. Det var jo hennes idé å kjøpe den lampa. Hvorfor sender hun meg av gårde da for å kjøpe en lampe? Det var ikke min idé å kjøpe den dumme lampa. Da vi kom hjem igjen, da, så fikk jeg bare kjeft fordi at jeg ikke hadde hilset på en av venninnen hennes. Altså, hvordan kunne jeg vite at hun ville hilse på meg da? Hun snakker jo så lavt, helt umulig å høre hva hun sier. Forventer hun da liksom at jeg skal kunne bare skjønne. Thomas. Jeg synes, eller jeg tror at en terapigruppe hadde vært et bedre alternativ for deg. Til slutt da svarte så sa hun det at hun ikke at hun trengte frihet, at hun fikk ikke puste mer. Hun får ikke puste mer, hva det for noe da? Et samliv, det var et samliv I 6 år, så flytter hun ut for at hun ikke får puste. 6 år, og så, nei da, får ikke puste. Jeg ser jo at noe gærent med henne, og så spør jeg hva det for noe da, så sier hun nei, jeg får ikke puste. Det jo jeg som ikke får puste. Gå bare ikke inn I hodet mitt, ja, at hun ikke er der mer, at jeg sitter her nå uten den. Så tenker jeg, hva det kunne gjort for noe annerledes da? Hva det kunne gjort? Men jeg sier, det vanskelig altså å i hele tatt tro at man skal kunne leve videre, altså. Jeg skjønner ikke hva jeg skal gjøre uten Ingeborg. Hun var sola mi, altså. Hun var hele universet. Hun var Karlsvogna og Lillebjørn og alt sånt. Det var et sjokk. Det bildet at når hun går inn I
taxien och steka. Det blir aldrig kvitt alltså. Hon var sola för mig. Det som det gör så jävligt ont här. Det är väldigt bra, Tore. Det med sola är ett väldigt fint bilde. Jag syns du är väldigt modig som tör öppna dig så mycket som du gör här hos oss. Väldigt bra. Så visst är det någon andra som kunde tänka sig att säga något så. Ja. Ja, du Anders. Då blir det kanske något mer från den dramatiska bilturen. Mona var allt för mig. Så skulle vi på julebord. Och akkurat när vi skulle ta från ring 2 och köra upp mot Bjerke så fortalte hon att hon hade truffat en annan. Gaute från utlandsavdelningen. Hun skulle bare visst hvilke smerter hun har påført. Nei, men jeg unner henne alt godt. Det gjør jeg virkelig. De gangene jeg truffet henne på gaten, så har jeg liksom sagt at det tok et modig valg. Det var riktig for deg, og... Fitt, altså! Jeg mente ikke det, jeg er ikke det. Nei, det er veldig ålreit for å bli kjent med henne. Honey, I told you these things never last. One of these days now, you'll start dreaming of the past. Well, life was once too short for all the things we do, and the shots we call an endless summer without a fall. Så det viktig å ta vare på øyeblikket. Jeg vet aldri hva som skjer. Plutselig så, så sitter man der. Sånn var det jo da. Fått den der lille advarsel som man kunne liksom rettet opp det som eventuelt var feil. Men det vet man jo ikke, ikke sant? Det er det som er problemet. Alt var helt fantastisk, og vi var så forelsket, og alle sa jo det. Dere er parre, sa de. Dere er parre, dere kommer til å gifte dere. Det er rart, hvordan alt plutselig bare skifter sånn plutselig. Ja, ja. Her har vi jenta mi. Kveldssol da, sånn ettermiddagssolen. Vi gikk over og sola bak Hakebrygge, og så var vi denne kontrasjen. Det hadde ikke fikk lyst på det. Jeg skjønner ikke hvordan jeg skal klare meg uten Ingeborg. Hun var jo som sol der for meg. Det var hele universet. Det var jo et sjokk. Og det bildet av henne hun gikk inn i taxien og dro det. Det kommer jeg aldri over. Hallo? Hei, Thomas. Gratulerer med dagen. Hei. Går det bra, eller? Det går veldig bra, faktisk. Det går fint. Jeg lurer på... Topp. Det går bra. Jeg lurer på om du hadde hatt tid til å ta en kaffe, for jeg kjøpte en liten bursdagspresent til deg.
savnet deg. Har du savnet meg? Jeg vet ikke om du har truffet en annen, eller, men jeg tenkte kanskje bare at hvis du... Eller jeg kjenner bare at jeg... Kanskje vi kunne... Vet du hva du tenker om det? Jeg tror... at jeg må på do. Do? To the day.